Den nye døden er annerledes enn den gamle. Den går stillere i trappene. Nesten på sokkelesen. Og kommer oftere frem til de unge. I de skittende loftsrommene eller i de mørke kjellerne. Samme hva de sier. De dør av sult. Og en ny slags sult. Fordi for mange er for mette av en ny slags metthet.